Synes du denne bilen her ser litt kjent ut? Det har du helt rett i. Her er kanskje den mest spennende bilmodell som har blitt lansert hittil i år. Vi synes til og med den er en god kandidat til å vinne årets bil 2025 i Norge. Skoda Elroq, den har vi blitt kjent med allerede, både på lansering, og Rune har testet toppmodellen Skoda Elroq RS. Den videoen kan du se på ved å klikke her oppe. Men RS-modellen med 340 hestekrefter, firehjulstrekk og masse utstyr, den koster godt over 500 000 kroner. Så hva for de som har kanskje under 400 000? Da er akkurat denne modellen her, 60, som kan være veldig aktuelt for deg. Den billigste Elroq er 50-modellen. Den får du fra 299 900. Da får du et 52 kWh batteri med en rekkevidde på inntil 377 km. 60-modellen, da får du 59 kWh batteri med rekkevidde inntil 428 km. Og prisen det er fra 349 900 kroner. Og akkurat denne 60-modellen her er uvanlig ribbet for tilleggsutstyr. Det er kun lakken som koster 6 800 kroner i akkurat denne fargen her. Elektronisk utfellbar tilhengerfeste som koster 10 000 kroner. Der kan du trekke inn til 1200 kilo. Og så er det bagasjedelingsnett som jeg kan vise deg etterpå, som gjør at den bilen her, som den står, koster 368 000 kroner. Ganske greit innenfor 400 000. Men betyr det at du får en kjip bil som du er litt flau av at det står foran huset, som egentlig burde gått som en leiebil? Nei, slett ikke, for her får du veldig mye for pengene. For hvis du tåler at bilen står på 19-tommere, og at den ikke har LED Matrix og Crystal Grille, så får du en bil som ser forbausende lik ut toppmodellen RS. Og sammenligning av den og RS-modellen har jeg og Rune allerede gjort. For å se den videoen så kan du klikke her oppe. Men det er selvsagt en del ting du må klare uten. For eksempel, firehjulstrekk, 60 er kun bakhjulsdrift. Skal du ha firehjulstrekk, så må du opp til 80X-utgaven. Og bagasjeluke, den åpner du manuelt. Og håndtak for å få den ned igjen, den finner du her. Og baklysene er en litt rimelig variant med lys kun her, i stedet for bortover hele her. Men selv om denne er den nest billigste modell, omtrent fullstendig ribbet for ekstra utstyr, så får du faktisk en god del av det Skoda kaller for Simply Clever. For eksempel paraply i død karmen. Veldig kjekt. Og det er høst. Og akkurat som med bakluke, så må du tåle at det er litt helsestudio med manuell justering av setet. Men betyr det at det er bare trist og elendighet på innsiden? Nei, absolutt ikke. Fordi her er det akkurat det samme designet du finner i de øvrige Elroq-modellene. Det er kun stoffutvalget som skiller seg ut, for eksempel, eller om du har sportsete, hvis du har valgt Sportline eller RS-modellen. Til og med infotainmentsystemet er helt prikk lik, og den for øvrig synes jeg har blitt veldig, veldig mye bedre de siste årene. Første utgaven som kom ut var helt elendig. Opplevd kvaliteten her inne er kjempebra. Her er det ikke noe plastic fantastic i det hele tatt. Alt er veldig solid og godt gjennomført og virker veldig slitesterk uten at det er kjip. Så her er det absolutt ikke noe leiebilfølelse i det hele tatt. Og det finnes fortsatt mange av disse Simply Clever design-løsninger, som for eksempel koppholder i midten her med kortholderen. Rune har gått gjennom mange av disse designløsninger i sin test av RS allerede, men jeg fant en liten ekstra her i baksetet han ikke fikk med seg. Hvis du har en langbein som sitter foran og skal legge ned et baksete, så er det veldig ofte at nakkestøtta den kommer bort i baksetet. Da må du løpe frem og så legge ned et sete for å få setet ned. Men her har Skoda både designet nakkestøtten bak, slik at den feller seg helt inn til seteryggen. Og da kan du legge setet ned, selv om den som sitter foran er 2,20 meter høy. Og igjen, selv om den her er den nest billigste versjonen, så er skiluken standardutstyr. Bagasjerommet er fortsatt på 470 liter, men her er det litt annen løsning enn det Rune hadde i RS-en. Men fortsatt litt Simply Clever løsninger. Hvis man tar for eksempel hatthylle, så kan du fortsatt dele inn bagasjerommet i 2. Det synes jeg er kjempekjekt. Og så går det faktisk an, hvis nok,
Ja, og legger den helt flat inn til seteryggen her, så du slipper å ha den liggende rundt i garasjen hjemme hvis du ikke skal bruke den. Det følger også med disse her handleposestøtte, kan du si, som med borrelås her, som du bare smekker inn der, så sitter ting fast. Vi har jo to sånne hyller her på denne siden her, en på denne siden her. 12 volts uttak, så er det et skjult rom under gulvet her med plass til ladekabel og den her bagasjeromsinndelingsnettet som er tilleggsutstyr for koster litt over 1000-lapp. Den er relativt enkelt og greit å få satt på plass når du har fått øvd det et par ganger. Veldig kjekt om du skal frakte med hund uten å måtte bruke hundebur. Og igjen er mange av de faste postene i våre biltester allerede testet av Rune med Skoda Elroq RS, som er prikk lik den her innvendig, som for eksempel koffertesten, barnesete, bakseteplass og så videre. Så er du nysgjerrig på de tingene der, så må du sjekke ut testen av Skoda Elroq RS. Men det som ikke er det samme i den bilen her, det er at den her bakhjulstrekk, den har ikke adaptiv understell, den har mindre effekt, mindre batteri og lader litt saktere. Hvordan er det med alle de tingene der? Det skal jeg teste nå, hvis jeg får lov å komme, for nå den låser seg. Elroq 60 har 204 hestekrefter og klarer 0-100 på rundt 8 sekunder. Det er ikke all verdens i dagens elbilverden, kan du si, men likevel så oppleves det som ganske sprekt, spesielt når den er bakhjulstrekken, fordi når du trykker ned på gasspedalen, eller wattpedalen som noen liker å si, så merker du at bilen setter seg veldig, så får du ordentlig god skyv, og så er det litt glatt ut, så er det faktisk litt morsom, men det kan hende at noen på vinteren synes at akkurat det er litt skummelt, og du savner firehjulstrekk for litt mer stabilitet, men du vet, ESP og alt det der, det slår seg inn og redder deg uansett, så det er ikke noe å tenke på. Jeg synes styringen er faktisk overraskende presis. Føles til og med litt mer responsiv enn jeg opplevde i Elroq RS. Det kan hende at det er fordi at den bilen her er bitte litt lettere. Akkurat denne her har ikke adaptiv understell. I RS-en så var det adaptiv understell, og da hadde den hele 15 forskjellige trinn med understellsjustering. Den her har ikke det, og jeg synes likevel den er veldig fast i fisken. Litt sportslig satt opp. Jeg liker det veldig godt, men det kan hende at noen synes at det er bitte litt lite eller uraffinert, kan du si. Men personlig så liker jeg det. Jeg synes det gjør at bilen blir litt morsom å kjøre. Setekvaliteten er ofte noe som gjør at de billige variantene blir litt avkledd, de blir fort litt kjip og ubehagelig. Det gjelder ikke her. Her er de veldig alright å sitte i på langtur. Jeg ble ikke nummen i kinken i det hele tatt. Savner kanskje litt lårstøtte her, men det får man sjelden med de billigste setene. Og det gjelder også støynivået, som er heller ikke så veldig høy i den bilen her. Rent subjektiv selvfølgelig, fordi jeg har ikke den måleapparaten til Rune. Men allikevel, her er det veldig alright i god marsjfart, enten på motorvei eller på landevei. Den har en VLTP på 428 kilometer, som er helt greit. Vi målte forbruk på vår faste forbruksrunde, og da endte vi opp med et forbruk på 1,51 kilowatt-time per mil. Det er egentlig litt mindre enn det som er oppgitt fra produsenten, som er på 1,57 eller 58, hvis ikke jeg husker helt feil. Så den her er absolutt innenfor i forhold til forbruk. Men hvordan er den å lade? Det skal vi finne ut av nå. Fordelen med Skoda Elroq er at du kan sette på forvarming både manuelt og via navigasjon. Det betyr at når vi koblet den til ladestolpen og brukte selvfølgelig den blå ladebrikken fra Elbilforening du får som medlem, så traff den maks ladeeffekten på 165 kW allerede før 20%. Den peaket på 170 kW, så den overpresisterte litt grann. Den klarte å lade fra 10 til 80% på 24 minutter. Og det var ikke før den hadde passert 50% at den dalte under 50 kW ladehastighet. Et sted jeg synes Skoda kunne koste på seg litt bedre utstyr, det er rygglysene. Her er det et enkelt lys bak, og jeg ser rett og slett for dårlig når jeg skal rygge inn på gårdsplassen min.
komisk nok så det bremselys som gir meg mest belysning, kan du si. Så jeg må faktisk trykke på bremselysen for å kunne se hvor jeg rygger, for det lille ryggelyset bak, den alt for svak. Men på den plussiden så det stemningsbelysning her inne, som du kan justere farge. Og når du åpner døren, så det en veldig kul Skåde-logo som belyser ned på bakken. Så hva synes vi om Skåde sin nest billigste versjon av Elroq, når den fullstendig ribbet for ekstra utstyr? Vel, jeg synes Skåde leverer fantastisk mye bil for pengene, rett og slett. Den voldsomt praktisk, i hvert fall i forhold til størrelsen. Jeg synes den går veldig bra. Den overraskende underholdende å kjøre. Den lader relativt raskt. Forbruket kunne kanskje ha vært litt bedre, men ellers kvaliteten på innsiden, designet spesielt, synes jeg leverer absolutt. Til 350 000 kroner så synes jeg det her en bil som du bør absolutt vurdere, hvis du klarer å legge stolthet til side, og innrømme at du klarer deg kanskje uten firehjulstrekk. Tusen hjertelig takk for at du ser på, jeg håper du likte filmen. Det noe du lurer på, har du noen spørsmål, skriv gjerne i kommentarfeltet. Vi prøver å lese og svare alt vi kan. Og husk å abonnere på kanalen. Da får du varsel med en gang det kommer en ny video, og det ganske ofte. Så kan du gå inn på elbil.no, lese alle detaljer om den testen som ikke kom fram i videoen. Og i tillegg, hvis du ikke medlem i Elbilforening, så må du melde inn. Der det ganske mange gode tilbud. Vi ses på veien.